Ok. La oss ta en tur på do. Skal vi se, fy, jeg har litt klart. Det som er helt standard er at det er... Det er veldig... Og så er det kort her. Og så er det en sånn rar gleppe her, sånn. Som gjør at den låser. Så sitter du da igjen med en dass som er veldig åpen. Sånn er overalt. Så vet du det.